Yes, Jesper Svensson. For det første gratulerer med 33-31 mot Skjøde I første kamp her nede I Arendal. Hva du har å si sånn generelt sett om kampen du gjør? Takk like måte, skal jeg si først da. Jeg synes vi gjør en ganske fornuftig kamp. Vi får vise at vi har litt større bredde I år enn hva vi hadde sist sesong. Vi går rundt på hele laget. Det mange får mye spiltid og synes det mye kvalitet I det vi gjør I angrepsspill framforalt. Ja, du sier at laget generelt sett gjør det veldig. Noen spesielle spillere du har lyst til å løpe fram, eller det her rett og slett en ren kamp av laget som gjør det? Jeg synes vi gjør en kollektivt stark kamp, men det har riktig fine topper I toppskåren med Rikard Olsson og Vetle Gager selvfølgelig. Men jeg synes vi, de aller fleste bakspillere, strekspillere og egentlig hele laget gjør en ganske fin innsats. Ja, Arendal I morgen, hva har du å si om dem? Nej, det är ett gott lag så där ska vi där måste vi prova att rätta till ting och inte vara så förnöjda med det vi har gjort idag utan må framförallt upp en nivå tack eller tog I försvarsspelet och vara lite mer disciplinerade I angreppsspelet vårt också så ska vi ha en möjlighet att fightas med dem med. Ja. Nej, men det var fint det. Vad säger vi tack till det där? Det är speciellt. Tack så mycket.